Kalde grunnsauser. Kalde sauser og dressinger brukes stort sett i forbindelse med produksjon av kalde retter og forretter. Forskjellen på en god og en middels god kald rett eller forrett kan være den kalde sausen. Finn en god oppskrift på en kald saus, og mange middelmådige råvarer kan forvandles til gourmetmat. I det tradisjonelle kjøkkenet deles de kalde sausene inn i fem grupper. Inndelingen oppgir ikke alltid en grunnsaus, men gjerne et antall forskjellige variasjoner. Ut fra en grunnsaus kan det lages spesifikke sauser etter råvare, smak, pris og ønske fra gjestene. Inndelingen av kalde sauser er internasjonal. Den har sin opprinnelse fra Frankrike og er basert på produksjonsmetode eller råvare. De kalde sausene kan deles inn slik. Sauser av olje-eddik, for eksempel sennepsaus med dill, ravigott-saus og vinaigrette. Sauser av majones, for eksempel tartarsaus, remouladesaus og andalusisk saus. Sauser av crème fraîche, rømme og yoghurt, for eksempel chilisaus, karsesaus og hvitløksdressing. Andre kalde sauser. I denne kategorien finner vi sauser som er såpass spesielle at de ikke går inn under de andre kategoriene. For eksempel Geoffroy-saus, Cumberland-saus, kremsaus, myntesaus og pepperrotkrem. Smørblandinger, for eksempel ansjos-smør, basilikumsmør og hvitløkssmør. En av gruppene innen kalde sauser er smørblandinger. Smørblandinger serveres ikke bare på smørbrød, men også til varme retter, for eksempel som kryddersmør på en grillrett. Eksempler på smørblandinger kan være ansjos-smør, basilikumsmør, colbert-smør, dillsmør, hovmestersmør, hummersmør, kaviarsmør, krepsesmør, pepperrotsmør, Café de Paris-smør, skalldyrsmør til sauser og supper. Kalde retter gir ofte en redusert smaksopplevelse. Dette kommer av at smakssansen i munnen bare gjenkjenner salt, surt, bittert og søtt. Luktesansen i nesehulen gjenkjenner duften, men duften er redusert på grunn av temperaturen. Det er derfor viktig at kalde sauser gis rikelig med smaksstoffer som gjestene kan gjenkjenne. Med de rette forkunnskapene og de rette ferdighetene kan du heve et måltid til nye høyder. Fantasien er det eneste som begrenser. Bruk grunnsausene og finn din egen favoritt.